Hei, velkommen til denne podcasten som blir utgitt i forbindelse med NABU, det nasjonale forskningsnettverket på bærekraft og utdanning. Med meg i dag så har jeg Ole Andreas Kvamme. Han er førsteamanuensis ved Universitetet i Oslo og har jobbet lenge med etikk og bærekraft i en lærerkontekst. Vi da tilbyr denne podcasten nå som for å gi et innspill i hans bidrag til da årets nasjonale møte som foregår i Bergen i disse dager. Velkommen, Ole Andreas. Kan du presentere litt grann hvorfor er det interessant å høre på deg her nå? Takk for invitasjonen til å komme hit, Ingjald, og anledningen med NABU sin, det er vel sjette konferanse etter at NABU ble etablert i 2019, så det er vel sjette gang nå som da Høgskolen på Vestlandet har i vertskap for i Bergen. I den sammenheng så er altså mitt bidrag inn i, skal si markeringen av det, er at jeg jobber med en studie nå som ser på et prosjekt, miljøundervisningsprosjekt, som går langt tilbake i tid. Og på et vis så reiser jo det spørsmålet om, ja, men hva er betydningen av historien, hvorfor skal man se nærmere på det, men på sett og vis så er det jo sånn at historien og det ser bakover i tid, det kan også gi perspektivet på situasjonen her og nå. Og selv om NABU på et vis er et veldig ungt miljø, som får et inntrykk av at forskningsfeltet knyttet til bærekraft og utdanning er veldig nytt, så er det jo likevel ikke helt sånn. Og når det gjelder undervisning, så selv om det var sånn i LK20 at da ble bærekraft og utvikling et tverrfaglig tema i læreplanverket, så er det jo en mye lengre historie enn som så. Og det har jeg møtt selv i min egen forskning på etikk og bærekraft, og hvor jeg har noen ganger, ikke veldig ofte, men noen ganger så har jeg plutselig kommet til berøring med et prosjekt som er mye eldre enn vår egen tid, som går langt tilbake, helt tilbake til 1990-tallet, og som jeg har hatt lyst til å nøste i og prøve å finne mer ut av. Og nå har jeg satt meg ned og begynt på det arbeidet der, som jeg gjør da innenfor egentlig rammen av et stort nordisk, eller i hvert fall nordisk samarbeid mellom ulike institusjoner som er knyttet til nordisk danning. Det er et prosjekt som er ledet av Line Hilt ved Universitetet i Bergen, og med bidrag fra Merete Wiberg, Morten Korsgaard, Marianne Solberg, ulike institusjoner i Norge er med på det. Og det jeg gjør da, det er altså å gå tilbake til 1990-tallet, og et prosjekt som ble kalt MUVIN, som stod for Miljøundervisning i Norden, og som faktisk er det mest ambisiøse nordiske forskersamarbeidet innenfor miljø- og bærekraftundervisning overhovedet. Det innbefattet alle de nordiske landene, og det var ja, veldig stort sammenlignet med mye andre ting som foregår i dag. De hadde underveis i det prosjektet på 1990-tallet, i 1993, en konferanse i Bergen som samlet faktisk over 500 forskere, lærere og noen elever, og hvor alle var opptatt av miljøundervisning i skolen. Dette her er spennende i seg selv, men det er også interessant akkurat nå, fordi nå så er det konkrete planer om å få i gang et nordisk forskernettverk. Allerede så finnes det en interim styregruppe, og på neste års nordiske konferanse i Göteborg, som vil være i november i 2025, så vil det bli vedtatt statutter og vedtekter for et offisielt nordisk forskernettverk. Og da er det interessant å se hva er egentlig den nordiske historikken. Så det jeg er opptatt av i forhold til MUVIN, det er ikke minst forestillinger om det nordiske. Den fortellingen om Norden, er det riktig? Altså, når du ser tilbake, altså, er dette initiativet da fra tidlig 90-tallet, altså, er det litt sånn unikt og litt ekstraordinært? Jeg tenker i hvert fall at når man leser disse dokumentene, både knyttet til formidling, men også forskningsartikler og sånt, så er det en klar forståelse av at man selv er på lag med fremtiden. Det vil si at det er noe sånn der avantgardistisk, en følelse av at vi kommer med noe nytt. Det er noen fremstillinger som legger vekt på et gammelt paradigme der man var før,
Og så det et nytt paradigme som kommer til, og dette nye paradigmet knyttet til den nye nordiske forskningen. Så den der tanken om at Norden bringer inn noe nytt, veldig sterkt til stede. Men så det jo andre fortellinger også om det nordiske som mulig å identifisere. Noe veldig opplagt, som for eksempel det at Norden en geografisk region. Det betyr at det fremstilling av kart, hvor alle de forskjellige skolene i de ulike nordiske landene tydelig markert. Nesten sånn som på en vegg hvor man har sånne knappenåler som man setter inn, nå også den skolen med. Og der er det en imponerende bra spredning, bortsett fra at Grønland og Færøyene ikke med. Og det noe jeg har lyst til å finne litt mer ut av. Det interessant av ulike grunner. Så det en annen forestilling som også veldig tydelig, og som jo også noe som vi kjenner godt til fra utdanningsforskning og pedagogikk og didaktikk, det at på en måte vektlegging av demokratiet, det nordiske vektleggingen mellom utdanning og demokrati veldig tydelig markert og kommer sterkt til uttrykk. Og så det klart at denne tanken om at Norden nærmest et fyrtårn i verden, den finner man også noen steder. For eksempel så er det i en tekst av Per Møller Jannicke, som var en av de sentrale i koordineringen av dette nettverket. Han slo fast at det finnes ulike tradisjoner her og der i Europa, Italia, Hellas, Tyskland, som har mange flotte ord, men som trenger tilførsel av noe nytt. Og der er han vekt på at Norden med stor vekt, som han skriver, kan inngå i et samarbeide og skubbe til den utvikling som er i gang syd for Danmark. Så tanken om at vi her hadde måtte utviklet noe nytt som trengtes, er ganske, ganske sterk. Og en tydelig markering av det gamle som vi må legge vekk, og det nye som kommer til. Nå skulle man komme i gang, og de kan gjøre det. Altså, fra Norden. Ja, og den tanken er veldig, veldig tydelig markert ved at de snakker om at det er et nytt paradigme som her kommer til. Og det de gjør, det er å slå fast at man hadde tidligere en miljøundervisning som var veldig atferdsorientert, hvor det som var viktig, det var å utvikle nye vaner, og samtidig var naturfag og naturfagsdidaktikk var veldig viktig og veldig sentralt, men mer på en måte bredere politisk og sosiale på en måte sammenhenger var mye mindre artikulert. Og det de da kommer med som nytt med MUVIN, det er ikke minst en politisk orientering og et begrep som har blitt stående også etter det prosjektet her og etter det som skjedde på 90-tallet, nemlig handlekompetanse, som de foretrakk å snakke om, mens på norsk så snakker vi ofte om handlingskompetanse, eller på engelsk action competence. Og dette begrepet var egentlig utviklet av en av de som var sentrale i det danske miljøet, som heter Carsten Schnack, en veldig sentral pedagog i Norden i det hele tatt. Allerede på 70-tallet snakket han om handlingskompetanse som et synonym på politisk danning. Og denne tanken om politisk danning som en del av miljøundervisning var med på en måte å flytte fokuset, eller hva skal jeg si, tyngdepunktet, i hvert fall vekk fra mest naturfag, til også samfunnsfag. Altså nå ble på en måte samfunnsfag et like viktig fag, og i tillegg så var det forskningsmiljøet her også en sterk vektlegging av at ja, men miljøproblemet må ikke ses isolert, også helse for eksempel er viktig. Og miljø og helse blir sett så til sammenheng, og egentlig tror jeg i ettertid man kan si det sånn at langt på vei det de holdt på med, det var på sett og vis å utvikle miljøundervisning i lys av bærekraftig utvikling, som et begrep som kom i 1980-tallet i FN-sammenheng, og på 90-tallet så ble det på en måte løftet veldig på den store FN-konferansen for miljøutvikling i Rio de Janeiro. Ja, altså en av de viktige bitene her var det at man tar inn samfunnet mer i dette arbeidet. Blir det mer antroposentrisk, eller var det antroposentriske allerede til stede, og så bare at man nå altså, så mer samfunnet helhetlig? Det der er et interessant spørsmål, og noe som jeg egentlig ikke har vært så bevisst på når jeg har liksom forholdt meg til begrepet action competence, eller handlingskompetanse før.
Men når jeg går inn og ser nu nærmere på en del av de på en måte viktige, hva skal jeg si, fremstillingene om hva det vi står for, hva dette nye paradigmet, og da setter de det veldig, nesten litt sånn slagordaktig opp med før og etter, så det ikke tvil om at det ikke bare en vektlegging av mennesket og menneskets behov, men det også en sånn utilslørt, liksom nærmest polemisk fremstilling av at det viktig. Et eksempel, eller et par eksempler på det i disse oppstillingene som finns både på dansk og på engelsk, sånn som til venstre, i venstre kolonne, tidligere utgaver av miljøundervisning, så står det så fast at naturen har egen verdi, men nu i det nye paradigmet så er det mennesket som har verdier og interesser, vedrørende måter å leve i og med naturen, eller tidligere utgaver, argument for naturbeskyttelse, fredning, vi synes det synd på dyrene. Nå, i det nye paradigmet, vi synes det synd for kommende generationer at de skal unnvære dyr- og plantearter. Så på den måten så er det noen sånne utilstrøft vektlegginger at ok, menneskets behov er viktige, og så er naturen viktig, men den er viktig fordi den har instrumentell verdi. Og det er så tydelig at kanskje særlig når vi nå har på en måte de siste 10 årene også i stigende grad blitt vant til posthumanistiske perspektiver på undervisning, så er det slående hvor utrolig antroposentrisk denne tilnærmingen er. Det finnes også litt andre nyanser i det, for eksempel det med å bryte opp eller utfordre klare dikotomier mellom natur og kultur, som kan peke i litt andre retninger, men det virker, det er nesten litt sånn at man kan, noen gang kan danske være nok så polemiske i tonen, og liksom bare prøve å provosere litt, og her tenker jeg det er nok så sånn sterk vilje til å utfordre en tidligere posisjon knyttet til naturfagsdidaktikk, som på en måte også har vært for opptatt av en sånn eller en konservering av naturen, sant? For lite opptatt av at samvirke mellom menneske og natur er det sentrale. Og så er det en annen type kritikk av den tidligere miljøundervisningen, som man også finner internasjonalt hos andre forskere. Men den er for eksempel knyttet til dette med at denne atferdsorienteringen gjør at handling bare blir ikke politisk. Det er også en kritikk av at det har vært et hegemoni av kvantitativ forskning som ikke har fått frem betydningen av også kvalitativ forskning, og hvordan på en måte interessemotsetninger og kontekst er viktig å få frem i forskning som bedrives innenfor det feltet her. Hvordan har dette MUM-prosjektet hatt påvirkning på svensk skole og utdanning? Nei, det er nok riktig å si det at nok som et resultat av at danskene hadde dette hegemoniet, så er det forholdsvis få svenske forskere som har fulgt opp. Det er noen viktige forskere, ikke minst Monica Karlsson, som er utgangspunktet er svensk, men som har bodd i Danmark i mange år, og har også skrevet veldig gode oppsummeringer og drøftinger av danningsbegrepet og kompetansebegrepet. En helt strålende bidrag fra 2023 om det. Men hovedinntrykket er det at i Sverige så bygges det opp noe helt nytt når forskerne Leif Østman, Johan Öhman, og flere andre knyttet til miljøer i Uppsala og Örebro etablerer på en måte en ny agenda som de har utviklet videre siden den gang, og hvor de også klarte å få penger til å etablere en forskerskole som ble ganske viktig i Sverige, også der med noen danske stipendiater. Så fra da av så kan man godt si at det svenske bidraget internasjonalt også er veldig sterkt knyttet til et annet paradigme. Og det er interessant at de gjør noe parallelt med det som danskene gjorde, nemlig at de etablerer en nok sånn tydelig teoretisk fundament, og så ved hjelp av det så utvikler de forskningsfeltet videre. Og det som kjennetegner det svenske miljøet var det at de gikk ikke til Tyskland den gang da, men de gikk til USA. Og til primært John Dewey og pragmatisme,
Og så var det også en interesse for den sene Wittgenstein og noen aspekter ved det. Og, og denne på en måte, kombinasjonen av pragmatisme og den sene Wittgenstein er på en måte det som har vært, vært på en måte profileringen til det miljøet fra, fra begynnelsen av 2000-tallet og helt opp til i dag. Det jeg har tenkt litt på, og det, det fører oss litt tilbake til spørsmålet omkring det norske forskningsmiljøet og etableringen av NABU 2019, er for det første det at vi i Norge har lyktes med noe danskene og svenskene ikke har fått til, nemlig å utvikle sterke, et sterkt nasjonalt forskningsnettverk. Det tenker jeg er noe som vi skal være litt stolte av at vi har fått til. Og det andre som også er interessant, er det at dette nasjonale forskningsnettverket ikke preger av at ett paradigme råder grunnen. På konferansene til NABU så er det veldig mange ulike perspektiver, og det er litt sånn la de tusen blomster blomstre tilnærming. Og det kan man på den ene siden, så kan man si det at ut fra noen teoretiske tilnærminger, ut fra en måte å forstå forskning på, så er det en svakhet, fordi noen vil si det at man trenger å bygge stein på stein, og så ha et sterkt rammeverk for å utvikle forskning videre. Og det er en tankegang som det er mulig å gjenkjenne både i den danske handlingskompetansetilnærmingen og i det svenske miljøet. Så den tror på at vi må på en måte ha en sånn sterk teoretisk basis som på en måte står stødig, og så kan vi da bygge stein på stein derfra. Men det er klart man trenger ikke en sånn tilnærming, og man kan godt se for seg at mangfold og ulike perspektiver og på en måte brytninger mellom ulike teoretiske perspektiver er det som er viktig å få til, ikke minst innenfor et felt som har så mange motsetninger, dilemmaer som det vi står overfor når vi driver på med miljø- og bærekraftundervisning. Og der kan man si at i Sverige nå så har til og med på en måte den pluralistiske tilnærmingen som har vært veldig, hva skal jeg si, veldig sånn sterk samlende teoretisk, der har det kommet nye perspektiver inn som er ferdig med å utfordre litt, og det, hva skal jeg si, det er sprekkdannelser i paradigmet også der, som jeg tenker er interessant, og som jeg også tror er nødvendig for å utvikle god forskning innenfor feltet. Så du ser at det er en styrke i det at vi ikke har hatt liksom et litt konsentrert forskningsmiljø, sånn som svenskene som var litt dem, altså rundt Uppsala-miljøet og så videre. Men at vi har laget et godt nettverk da, altså på tvers av forskjellige miljøer. Vi vet godt hva vi driver på med gjennom da, for eksempel NABU og nettverkskonferansen her. Og det, altså, da får vi inn disse forskjellige perspektivene og sett norsk kontekst inn i forskjellige teoretiske rammeverk. Ja, jeg tenker vel at det er, her er det to tilnærminger til forskning som er, altså, det her blir jo med veldig på en måte bred penselstrøk å si det på den måten, men det er to tilnærminger som gjør seg gjeldende. Jeg har også respekt for at man kan utvikle en teoretisk posisjon som er viktig, og man kan justere den og nyansere den over tid. Et eksempel på det er den tyske didaktikeren Wolfgang Klafke, som gjennom hele sitt liv hadde på en måte en teoretisk på en måte, ramme for det han holdt på med, men utviklet da stadig vekk ut fra kritikk han fikk utenfra sin egen tilnærming. Og det er en måte å jobbe på som jeg har stor sans for selv, og faktisk så forstår jeg det jeg har holdt på med også langt på vei, også i forlengelse av den tradisjonen til Klafke. Men et annet eksempel i Norge er på en måte helskoletilnærmingen, som særlig NBU har jobbet mye med de siste årene, og hvor det er helt tydelig sånn at skal man på en måte utvikle et sånt teoretisk perspektiv, så trenger man å holde på med det noen år, og kanskje bli litt sånn ensporet. Men for, altså, i den forstand at man på en måte løfter frem noe som aller viktigst. Men hvis vi har den forståelsen av at ingen teoretisk tilnærming er i stand til å si alt, og det er min tilnærming og forståelse også til miljø- og bærekraft, undervisningsforskning, så betyr det at vi trenger ulike blikk, vi trenger ulike perspektiver, og vi trenger også å reflektere kritisk over det vi overser selv i vår egen forskning. Og det er kanskje på en måte den
kritiske diskusjon som jeg tenker NABU nettopp fordi vi ikke har hatt et veldig sånn sterkt hegemonisk forskningsmiljø i Norge, som NABU på en måte kanskje både har bidratt til, og som også kan bidra med fremover. Og så blir det jo spennende å se hvordan det utvikler seg. Men jeg tenker at vi ikke i alle fall bør nå tenke at målet er at vi skal utvikle ett nytt paradigme for miljø- og bærekraftundervisning som skal gjelde overalt for alle. Det er så mange ulike hensyn og perspektiver som gjør seg gjeldende og som trenger oppmerksomhet. At vi må ta inn over oss at her vil andre miljøer, andre forskere kunne se noe som vi selv går glipp av i det vi holder på med. Og så har jeg lyst til å bare nevne, i og med at vi nå er det NABU-konferanse onsdag og torsdag, og fredag denne uka her, så er det en stipendiat på NMBU som skal disputere med en avhandling som har titelen Elevmedvirkningens rolle og fremme elevers handlingskompetanse i en helskoletilnærming til bærekraft. Og det Ane Eire Thorstotter, som er den kandidaten som forsvarer avhandlingen sin på fredag, gjør her, det er å løfte frem handlingskompetanse som et viktig begrep også i en helskoletilnærming. Og det, da henter det opp et begrep som helt klart går tilbake til 90-tallet og dette danske miljøet og dette store nordiske MUVIN-prosjektet.